Hei alle sammen! Håper dere har det helt fantastisk. I dag er det jo verdens vegandag. Jeg vet ikke om dere er klar over det, men det vet dere i hvert fall nå. Og i denne anledning så har jeg så lyst til å dele 6 konkrete tips med dere til hvordan dere kan leve litt mer miljøvennlig. Vi ser et økende, viktig og ikke minst et fantastisk fokus på miljø i disse dager. Det er flere og flere som får øynene sine opp for at noe må gjøres, og det må gjøres nå. Og jeg er så glad for å se at folk, såpass mange, er villige til å ta ansvar og til å endre holdninger. Vi nordmenn, vi forbruker mye, vi handler mye. Helt ekstremt mye. Og det sykeste er jo faktisk at vi hadde egentlig trengt 3,5 jordklode om alle hadde hatt det samme forbruket som oss. Det er ganske bekymringsverdig, og det går ikke lenger an å si at ja, men med hva jeg gjør spiller jo ikke noen rolle for det store bildet. Jo, det gjør det, for alle måneder drar, og det er så sinnssykt viktig å endre holdning og tenke det at jo, det lille jeg gjør kan faktisk ha noe å si i det totale store bildet. Veldig mange spør meg om konkrete tips til hvordan man kan bli mer miljøvennlig. Og i anledning verdens vegandag så ønsker jeg å dele akkurat disse konkrete tipsene her med dere i denne videoen. La oss gå over på disse 6 konkrete tipsene til hvordan leve litt mer miljøvennlig og bærekraftig. Og vi starter med den første, som er så enkel, men som vil samtidig gjøre en vanvittig stor forskjell. Det er nemlig å kutte ned på kjøttmengden. Kjøttindustrien forurenser mer enn hele transportsektoren til sammen. Det er ganske vanvittig. Så ved å velge... Er du med i dag, Falk? Det er good! Det er bra! Det er bra du er med mamma på jobb. Så ved å velge minst en kjøttfri dag i uken, så vil det faktisk gagne miljøet. Aller helst flere dager. Det er jo så vanvittig mye godt å velge mellom fra planteriket, og nå har man jo i tillegg så utrolig mange gode erstatningsalternativer til de som føler de trenger på en måte de der kjøttaktige greiene på tallerkenen til middagen. Ta gjerne en tur innom veganske oppskrifterarkivet mitt på bloggen, der deler jeg mange gode oppskrifter til kjøttfrie middager, som er også 100% veganske. Eller så anbefaler jeg alle å sjekke ut både Green Bonanza, Vegetarbloggen og Veganvisjonen for vanvittig mye god matinspirasjon. Så har du nummer 2 på listen. Dette er jo noe du kan gjøre hver eneste dag, eller i hvert fall de gangene i uken du vasker håret. Det er å benytte dere av produkter fra Love, Beauty and Planet. Dette her er en helt fantastisk produktserie til hår og kropp. Og alle produktene skal være like bra for mennesker som for planet. Produktene er veganske, de er selvfølgelig ikke dyretestet. Og Love, Beauty and Planet gjør alt de kan for å redusere sitt klimafotavtrykk. Det som også er så fint, det er at disse korkene, som nå har fått en litt gråaktig farge, de er nå resirkulerbare. Gråfargen gjør nemlig at de kan resirkuleres, noe som er helt fantastisk. Jeg er så glad for at man kan få kjøpt disse produktene på de aller fleste dagligvarebutikker, og da spesielt Coop Extra er jo min nærbutikk og min favorittbutikk, så jeg er så glad for at jeg kan finne disse produktene rett opp i gaten. I tillegg så må vi bevege oss litt inn i tekstilindustrien. Tips er jo selvfølgelig å handle gjenbruk. Det er ingen hemmelighet at tekstilindustrien er ekstremt skadelig for miljøet. Tenk at de bruker 7000 liter vann bare på å produsere ett par jeans. Så gjenbruk, det er tingen. Nå slipper vi lure vintage. Finne noen bruktskatter. Og her forleden var jeg innom Velure Vintage på Grunnløkka for å kjøpe brukt i stedet for nytt. For det som kan være brukt for noen, kan gjerne være nytt for meg. Tenk det, som jeg også sa, tekstilindustrien forurenser også mer enn all flytrafikk og sjøfart til sammen. Det er helt vanvittig. Og vi bruker 7000 liter vann på å produsere ett par jeans. Det er så viktig med gjenbruk, det er så viktig å redusere denne vanvittige shoppinggalskapen som vi ser så mye av her i Norge. Og ikke minst, som også blir et nytt punkt på listen, reparere i stedet for å kjøpe nytt. Det er så utrolig enkelt å sy sammen et lite hull man har fått i en bluse eller en skjorte, eller bruke noe som heter fliselin for å lime sammen en rift man for eksempel har fått i en genser eller en jeans. Det er gjort på 1, 2, 3, og plagget blir så godt som nytt etterpå. Et punkt på listen, det er å
Kildesortere, det er jo det enkleste man kan gjøre for å gjøre en bitte liten forskjell for miljøet. Blå og grønne poser, nå hadde jeg ikke flere grønne, jeg er tom, så det må jeg hente i dag. Det får dere gratis på alt av dagligvare. Bruk den blå til plast, bruk den grønne til matavfall. Og så er du med på å gjøre planeten vår en liten tjeneste. Dette med kildesortering, superviktig og superenkelt. En siste ting jeg vil anbefale alle å gjøre, det er å ukeshandle. Ved å ukeshandle og planlegge uken litt bedre, sette opp en ukesmeny, så vil du for det første merke at lommeboken din vil bli mer happy, for du sparer penger på å handle en gang i uken fremfor 7. I tillegg så blir det mindre matsvinn, og vi trenger også å kaste mye mindre mat. Vi kaster så vanvittig store mengder mat at det er helt flaut. Jeg anbefaler også å handle alle grønnsaker, for eksempel da på sånne orientalske butikker, naboen på hjørnet. Der får man ofte kjøpt alt av grønnsaker i løsvekt. Gulrøtter for eksempel, det har en tendens til å bli dårlig før jeg får brukt alt sammen, fordi at det kommer i 1 kilos forpakninger. Det er ikke alltid jeg trenger eller klarer å få brukt 1 kilo gulrøtter. Men på disse orientalske shoppene på hjørnet, så får man også kjøpt gulrøtter i løsvekt, som er helt fantastisk. Da får du kjøpt akkurat den mengden gulrøtter du trenger til den retten du skal lage. Så folkens, det er veldig enkelt å være mer miljøvennlig. Det er veldig enkelt å redusere sitt klimafotavtrykk. Så ved å ta i bruk disse 6 enkle grepene her, så kan du i hvert fall gjøre en liten forskjell for miljøet. Og ikke minst for deg selv. Det var i grunn det jeg hadde for i dag. Jeg har en liten kar her som er giret på litt oppmerksomhet. Så vil jeg bare ønske dere en fantastisk fin dag. Del gjerne i kommentarfeltet under her deres aller beste tips til hvordan leve litt mer miljøvennlig. Det er veldig, veldig fint at vi sammen kan dele ulike erfaringer. Takk for at dere så denne videoen, så ses vi veldig snart igjen.